Et par ting jeg har lyst til å minne dere om. Formelsamling. Nå har vi kommet så langt at nå må alle ha formelsamling. Og de som ikke har kjøpt det, gjør det så fort som mulig. Fordi at den får vi ha med på eksamen, og det er kun originalformelsamlinger kjøpt på bokhandelen som er lov å ha med. Det er ikke lov å printe ut selv og ta med på eksamen, det er ikke lov. Så kjøp originalformelsamlinger på bokhandelen, og de som ikke har mulighet til å komme på bokhandelen kan bare sende en mail til bokhandel, så blir det sendt til posten. Men husk da på å sende hvilken adresse det skal sendes til, for mange sier bare at de skal ha formelsamling, og så aner vi ikke hvor i landet de bor. Så skriv på hvor dere leveringsadresse for dem av dere som ikke har mulighet til å komme fysisk på skolen og kjøpe formelsamlinger, for den må vi ha til eksamen. Og det er viktig at dere bruker den når dere gjør øvinger for å bli kjent med sidenummeret. Punkt 2. Hvis vi går inn på godkjentlista, så er det mange som sier at de får godkjent øvinger, men ikke blitt registrert på lista. Og det vi da gjør, ta og møte opp øvingstimene, og snakk med hjelpelæreren direkte der og da, for da ordner vi det på stedet. Og da tar vi en oppsummering, for det er viktig at for at dere skal få tilgang til eksamen, så må dere ha minst 4 av 6 øvinger godkjent. Så de som har mindre enn 4 av 6 øvinger, har et problem i forhold til tilgang til eksamen. Så dere må ha minst 4 av 6, og, men det er mange som har gjort øvingene og fått OK, men som ikke har blitt registrert. Og da, som sagt, møte opp øvingstimene, og så snakker vi direkte med hjelpelæreren, så ordner vi det der og da. Og første mulighet er i morgen for dem som er i Molde, og i Kristiansund så har dere også øvingstimer. Jeg husker ikke hodet når dere hadde øvingstimer. Men bare møte opp og snakke med en Fredrik i Kristiansund, som hjelpelærer der, så ordner han det for dere i Kristiansund. Greit. Da slår vi opp på side 229 i kompendiet, og fortsatt med det vi gjorde forrige gang. Og det var renteformelen. Så slå opp på side 229 i kompendiet. Det står det her. Kapitalen K0 plasseres i år 0. Renta er 6%. Og hvor lang tid tar det før kapitalen fordobles? Det er det ene eksempelet på 229. Så skal jeg i samme slengen gjøre neste eksempel, som er følgende på side 230. Det er det eksempelet her som er side 230. Og det her er side 229. Da spørsmålet følgende. Løs eksempelet på side 37 en gang til, ja. Kapitalen er 100 000, plasseres i en bank i år 0, og har en rente R som gjør at du etter 4 år får 125. Hvordan rente tilsvarer det når du i løpet av 4 år så øker du kapitalen fra 100 000 blank til 125 000? Hvilken rente er det da banken har gitt det? Med andre ord, jeg har nå skrevet ned disse to eksempler her, og fått begge eksempler på ett brett. Og grunnen til at jeg satte på ett brett er at de er ganske like, i den forstand at utgangspunktet er renteformel, men vi skal finne to forskjellige størrelser. Og de løses på to forskjellige måter. La oss se på den første først. Renta er 6%, som gjør at P-en er 6%, men renta er det her, 0,06. Og vi skal finne ut hvor lang tid det tar før kapitalen fordobler seg. Altså, X er her hva for noe? Hvis vi ser på renteformelen, så skal vi ta og forklare symbolene. K0, hva det er for noe? Startkapital, ja. Riktig. År 0. Det er startkapital. Det er helt riktig. Og R da, den er ganske enkel, den er... Det er renta, ja. At det er 6% er ikke så interessant, for det viktigste er at, det er, at vi skjønner at R er renta. Og KX, hva er det for noe? Kapitalen? I år X. I år X, ja, riktig. Kapitalen etter X antall terminer kaller vi KX. Og den har fordoblet seg i forhold til startkapitalen. Og det siste spørsmålet da, hva er X? Vi skal, den vi skal finne her faktisk.
det X-en vi skal finne. Men hva den X-en her for noe in real life, i økonomisk sammenheng? Hva X? Ikke i tall også, men hva det betyr. Hvilken størrelse det? Riktig, X-en, det antall terminer, om du vil, for det behøver ikke være år, det riktig. Antall terminer for at kapitalen har fordoblet seg. Men si meg en ting. Hvorfor har vi ikke oppgitt K0 her da? Hva K0? 5.000, 100.000, en million. Hva startkapital? 100.000. Nei, 100.000, det var der i det andre eksempelet det. Men her har vi ikke oppgitt noe startkapital på dette eksempelet. Man har greit ikke å løse den her, for da har vi to ukjente, eller? Da har vi to ukjente og en ligning. Ja? Ja, vi skal finne X-en, ja. Men her har vi bare en ligning, sant? Og det kun renteformelen vi har, så vi har bare en ligning. Og hvor mange ukjente har vi? Kjenner vi renta? Ja, den kjenner vi. Kjenner vi K0? Men den jo ukjent, det ikke det? Men den der kjenner vi, den dobbelt så stor som K0. Men betyr ikke det at vi har to ukjente og en ligning, og det går jo ikke opp, det lar seg ikke løse. Ikke eksplisitt i hvert fall. La oss vente litt med det og gå tilbake igjen og se på denne her, for den kanskje enklere. K4, den 125.000 i dette eksempelet, og K0, startkapitalen, den 100.000. Så da begge dem kjent, og renta den vi skal finne, og den 4. Så det betyr at her kjenner vi alle utenom denne. Så her ikke noe problem. Her har vi en ligning, og en ukjent. Da ordner det seg. Da har vi nok info. Så den OK. Men her da? Har vi ikke litt for lite info til å løse en ligning her egentlig? For K0, den kjenner vi jo ikke. Det står ikke at K0 er lik 7.000 kroner, det ikke det vi starter med. Du vet på en måte uttrykk for K0 som 2K. Nei, uttrykk for KX som at det 2K. Ja, vi vet at KX 2K, så den vil kansellere. Og det litt vanskelig å se liksom på strakene, så det skal vi gjøre sammen på tavla og vise mellom regningene. Men det er helt riktig at den kansellerer. Så selv om det tilsynelatende ser ut som vi har for lite info, så har vi ikke for lite info. Det er fordekt KX er uttrykt ved K0, at den bare skal fordoble seg, og da har vi nok info. Det skal vi straks vise i mellom regningene. Men før vi går til den detaljen, hvordan skal vi angripe det her? Denne skal vi løse med hensyn på X alene, og den står oppe i eksponenten der. Så det ene spørsmålet hvordan gjekker vi den karen her ned? Det en måte å se på renteformelen på. Formel måte 2. Her det renta R vi skal finne. Og hvordan skal vi greie å finne renta R alene? Ha bare R når R-en står inni sånn opphøyde fjerde greier. Hvordan gjør vi det? Så her det samme formel, men vi må løse dem her på to forskjellige måter. La oss si det her, løsning 1. Så hvis vi kaller det her problemet her da for 1, og så kaller vi det her, jeg har ikke plass til det her da, for problem 2, sånn, så kaller vi det her for problem 1, sånn da. Så tar vi og løser først problem 1, og da har vi KX lik K0 1 pluss R opphøyd i X, og vi skal finne X. Hva gjør vi nå? Steg 1. Vi skal finne en karen der.
Hva det første steget vi gjør for å greie å komme et steg videre? Dele på K0. Dele på K0, ja. For det at han vil dele på K0 på begge sider. Slik at vi får K0 der. Og K0 der. Og grunnen til det at da vil den og den kansellere. Og vi står igjen med KX delt på K0 er lik 1 pluss R i XD. Det hjalp litt. Han ikke helt i mål enda. Hva gjør vi nå? Neste steg. Det er helt riktig. Og det hun sa da, at vi erstatter KX med 2K0, for det er jo, KX'en skal jo fordoble seg. Så etter X antall terminer, eller X antall år, så har kapitalen blitt fordoblet. Men KX, det er jo sammen som 2 ganger K0. Og er noen som har lyst til å rekke opp hånda nå og fortelle hva jeg skal gjøre? Ja. Kansellere K0, ja. Med andre ord, det uavhengig av K0. Og det var det som ble sagt her fra andre rad, at så lenge det bare en fordobling, uansett hva K0 er, så ser vi at da forsvinner den. Så da får vi ligninga 2 er lik 1 pluss R i XD. Neste steg. Vi skal finne en der mutters alene. Hva gjør vi? Vi skal finne denne. Hva gjør vi? Du har LN, ja. Det stemmer. Vi kan ta LN på begge sider. Og hvis vi tar LN på venstre siden, så må vi også ta LN på høyre siden. For det vi har gjort nå, det er bare dette her. Ja, at hvis du har venstre side, lik høyre side, så tar vi bare LN der, så tar vi LN der. For hva er LN for noe? Hva er det den gjør da? Hva er poenget med å ta LN på begge sider? Ja, for da har vi en regel som sier at LN til en ting der, så kan vi bare flytte den X'en der, ned dit. Da jekker vi den der ned. Dette her som var nedjekkingsregelen vår. Og i noen så, dem av dere som har med dere formelsamlinger, gi meg et sidetall der den regelen står. Formelsamling, den må vi ha. Og dem som ikke har formelsamling må kjøpe den, for den trenger på eksamen. Nedjekkingsregelen av den naturlige logaritme, hvilke sidestall står det på i formelsamlingen? 42 ble det sagt. Ok, da går vi på side 42. Ok, koren på side 42, da gi meg en ligning. 44 er reglene, det synes jeg var litt bedre, ja. Men her var det med log. Ok, hvis vi går litt videre da, for det at vi skal ha LN, så kan vi gå på side 44 har jeg vel gjort. For det er det som reier seg om LN. Men reglene er om samme for log, så det er et fett. Hvilken av disse reglene der er nedjekkingsregelen? Ligning nummer 424. Så det jeg ville ha gjort, hvis jeg hadde vært dere, jeg ville ha satt en pil hit og satt nedjekkingsregel. Her jeg ville gjort rett i formelsamlinga. Nedjekkingsregel. Side 44, formelsamling.
Side 44 har vi skrevet inn det på 424 at det er nedjekkingsregelen. Det er å jekke ned sånne karer som dette her, som litt høy på pæra, ned på bakkenivå. Ok, men da gjør vi det. Da får vi LM til 2, for høyresiden blir uforandret. Så flytter vi X-en foran, og får vi LM da til 1 pluss R. Og da er vi ikke så langt unna, for da bare deler vi på LM på begge sider, og får X er lik LM til 2, delt på LM til 1 på R, og så setter vi inn tall. Og når vi gjør det, så får vi 11,9. Så da har vi løsning 1. Løsning 2. Og det her betyr at det tar 11,9 år for kapitalen å forrente seg. Under hvilken forutsetning? Under hvilken forutsetning tar det 11,9 år for en kapital å fordoble seg? At renta er konstant, ja. Så det betyr at i alle 11,9 årene så må renta være den samme. Da og bare da gjelder dette. Så det er forutsetningen for dette her. Så går vi på neste. Hvordan løser vi denne ligningen? For her skal vi finne den R-en som er inne i den parentesen her. Og hvordan løser vi med hensyn på R alene? Bruker vi da L-en da? Hva gjør... Nei, blir det sagt. Vi bruker ikke L-en da, blir det sagt. Hva er det vi bruker da? Hva gjør vi for å løse dette? Hvordan løser vi den her? K4, la meg skrive opp. K4 eller K0 1 pluss R i fjerde. Vi skal løse med hensyn på R. Hva gjør vi? Kan ikke bare dele på 4, for den er oppe eksponenten. Går ikke an å dele på 4 her. Det går ikke. For den lever jo så litt liv der oppe. Skal vi jekke ned av, eller? Hva gjør vi? Hvordan løser vi med hensyn på R alene? Ja. Nå satt du inn tallet her, 1,21 og så videre. Hvor fikk du det fra? 1,25, ja. Ja, det er riktig det du sier, men du snakket en formel med hjelp av tall, og det er vanskelig å forstå. Jeg forstod hva du sa, og det er riktig, men jeg har ikke velget å snakke tall, skal jeg til å si, for det er litt vanskelig. Så jeg vil ha sagt det på en annen måte. På hvilken måte vil du... Få R alene, hva gjør vi da med ligningen? Det er viktig at du får det du får, det er rett det du sa. Men jeg ville gjort noe før vi kommer så langt. Flytt over K0, ja. Det betyr at jeg deler på begge sider, så får jeg K0 her. Nå skal jeg være litt sånn brutal på tavla da. Og bare viske vekk den. Sånn. Og da får jeg K4. Delt på K0. Right? Så det er riktig steg. Det er en god start. Det var det du også sa faktisk, men det var litt vanskeligere å forstå. Men det var det samme, i hvert fall i et mellomsteg. For den fraksjonen her, den blir når vi setter inn et tall. Den delt på den, og det blir 1,25. Men det er vi ikke så interessert i så tidlig, for tallet setter vi inn til slutt. Men vi har fortsatt et problem, vi skal løse denne. Så hva gjør vi nå for å få R alene? Den skal være helt alene. Hva gjør vi? Ok, det blir sagt at vi setter inn L-en. Mener du da at vi skal ta L-en på begge sider av ligningen? Ja. Ok. La oss prøve det.
La oss prøve det. Da tar vi ln. Ln til K4. Del på K0. Er lik. Og så tar vi ln til 1 pluss r i fjerde. Ok. Og da bruker vi nedjekringsregelen, ikke sant? Og flytter 4-en dit. Så nå er jeg litt brutal og gjør det litt fort. Da flytter jeg 4-en dit nå. Sånn, for da gikk den derifra og dit. Ok. Og så kan vi dele på 4 på begge sider, ikke sant? For da får vi vekk den 4-en her. Og da kommer den del på 4. Ok. Vil det her hjelpe da? Vi skal løse med hensyn på den alene. Hvordan får vi den alene da? Ja, det blir sagt dele på ln. Ja, går det an å dele på ln? Altså det du foreslår da, det er å... Jeg skriver bare en fjerdedel foran deg, for da blir det enklere. Sånn. En fjerdedel, sånn. Du sier at ok, vi tar og deler på ln. Altså del på ln der, og da må vi dele på ln der. Går dette? Jeg tar riktig? Nei. Det går ikke. For det går ikke an å dele på ln sånn og si at da går den bort og den bort. Det må være ln til noe, så dette går ikke. Det tar feil. Så det var egentlig et godt forsøk, men svaret er nei, det er feil. Så det her visker ut. Men så langt er det riktig. Så langt er det riktig. Ja? Du kan ta E opp av det, ja. Det er faktisk en måte å gjøre det på. Ok. Så det han sier da, det er da hvis jeg kladder litt her da, for å utnytte plassen. Hvis du har venstre side, lik høyre side. Så betyr jo det at E, hvis du tar E på begge sider, så er E av venstre side, er lik E av høyre side. Enig? Det er lov. For da tar vi bare E på begge sider om du vil. Og flytte venstre og høyre side opp i eksponenten, det er fortsatt lov, fordi at vi gjør samme operasjon på begge sider av likhetstegnet. Ok? La oss gjøre det. Så det vi da gjør, det er å ta E. Oi, sånn. E. Oppøyd i den karen her. Er lik E. Oppøyd i den karen her. Ok, det er lov å gjøre dette her, men vil det der hjelpe? Vil dette hjelpe? Ja, ble det sagt. Hvorfor vil det hjelpe? Ja. Det er riktig, men jeg vet ikke om alle hørte, så jeg tar og går igjen til formelsamlingen og slår opp litt lenger ned på side 44. Vet dere, ser den ligning 28 på side 44 i formelsamlingen. Hva sier den ligningen der? At E og LN... E og ln, det gir bare eksponenten. Det er samme tingen, ser du. Slik at E i ln til noe, det er bare dette noe. Så dette her, skriv opp bare venstre siden en gang til. E opphøyd i. En fjerdedel ln til K4, K0, er lik. Og E opphøyd i ln opphøyd i noe, det er bare dette noe. Whatever, dette noe is, og her er noe 1 pluss r. Og det var denne regelen der vi brukte, som står på side 44. Fordi at E og LN er egentlig inverse operasjoner. De slår hverandre ihjel på en måte. Og da blir R-en her. Det blir... E opphøyd i en fjerdedel
ln til k4 på k0 minus 1. Enig i den formelen der? Og så gikk derifra til dit. Det eneste jeg har gjort, det er egentlig bare å flytte den på andre siden. Og da blir det e minus 1, så r er lik eksponensialfunksjonen minus 1. Og så har jeg bare gjort en liten ting til. Jeg har bare satt at venstre side eller høyre side. Sånn. Og så satt jeg bare etterpå og snudde på det at høyre side eller venstre side. Jeg bare snudde på det. Enig? Den? Ja. Ja, det er riktig. Det er en fjerdedel utenfor parentesen. Det er en annen metode å gjøre det på. Det skal vi gjøre etterpå. For det er derfor jeg har litt space her som gjør at vi skal gjøre det på en annen metode. Det er helt riktig. For det jeg skal illustrere her, vi kommer i mål ved hjelp av ln. Og e, det er også en måte å gjøre det på. Men vi må ikke gjøre det på den måten. Det er flere måter å gjøre det på. Jeg skal vise det her ganske snart. Ja? Så er det et godt spørsmål. Når du har eksponensialfunksjon på en side her, fjerner du ln da også. Og det kan vi velge, faktisk. For her ser du at vi har e der, og så har vi ln der. Ja, det kan vi faktisk gjøre. Det kan vi faktisk gjøre. Så la meg skrive et mellomsteg her. For det betyr at dette uttrykket her, uten den fjerdedelen, da ser vi at e opphøyd i ln til noe, da bruker vi den regelen her nå. Du må ha en x her, du må ha noe her. Det går ikke an til ln til en tom ting, det går ikke an. Så du må stå noe her. Så hvis du tar e opphøyd i ln, det er jo inverse operasjoner, og det er bare det som står der. Enig, så selv om det ikke er helt riktig matematisk, så kan du si at denne og denne kansellerer. På samme måte så vil jeg si her at denne og denne kansellerer, det er ikke helt riktig matematisk, men det er som en huskeregel. Og da står vi igjen med bare med det som står her, k4 på k0 opphøyd i en fjerdedel. K4 på k0 opphøyd i en fjerdedel, sånn som dette. Fordi at den fjerdedelen her er utenfor. Og nå kan vi sette inn tall. Og da har jeg lyst til at alle skal ta kalkisen frem. Alle tar frem kalkis, for dette er det jeg vil dere skal kunne på eksamen. Og her er liksom kalkis-ferdighetene. K4 delt på K0, det vil jeg at dere skal ta i hodet. Hva blir det? Tror du igjen langt bakerst her sa riktig i sted? Men det vil jeg at dere skal ta i hodet og ikke på kalkis. Hva er K4 delt på K0? Og det er tallet på jakt etter. K4 på K0, hva er det i tall? 0,25 er noe som blir sagt. 1,25, ja. Det er riktig. Det er 1,25. Så renta, den er lik 1,25 opphøyd i en fjerdedel minus 1. Skal jeg gjøre det sammen med dere? Kan dere gjøre det på kalkis, så ser vi om vi får samme svar. Da går jeg bare på Google, og så skriver jeg 1,25 opphøyd i en fjerdedel. Hva er det da? Jo, det er 0,25. Og så trekker jeg frem minus 1. Dette er mitt tall. Nei. Kommer vi borti. 1,25 opphøyd i 0,25 minus 1. Får dere dette tallet? 0,057. Det forholdet.
Så renta 0,057. Og hvilken prosent tilsvarer det? Hvilken prosent tilsvarer dette? 5,7%, ja. Det stor rente? Hva renta i dag? Noen som har peiling? Det her god rente eller dårlig rente? Det god rente. Det nok sannsynligvis. Noen som har peiling på hva renta ligger på i dag? Sånn cirka? Litt under 3, ja. Med andre ord, det her omtrent dobbelt så god rente da. Da har den nesten 6, og dagens rente kanskje på under 3. Så dette særdeles god rente, tydeligvis. Ok. Da har vi løst den ligningen her ved hjelp av Ellen. Så Ellen og jeg gjør jobben. Men finnes det andre måter å gjøre det på? Ja, det er helt riktig. Og la meg skrive ned det hun sa der, for det var så riktig at det fortjener en ekstra ligning her nå. Og hvis du har her, venstre side, skal vi se da, jeg håper det ikke er så bløtt på tavla nå, at dere ikke ser noe på grunn av refleksa. Hvis vi ser her, venstre side, er lik høyre side. Det vi alltid har lov til, det er å ta en fjerdedel på den ene siden, og man da må også ta en fjerdedel på den andre siden. Så moralen er, uansett hva slags operasjon vi gjør på den ene siden, og så lenge vi gjør det på den andre siden, så er det alltid lov. Vi kan ta E på begge sider, det er lov. Vi kan ta L på begge sider, det er lov. Vi kan ta opphøyde en fjerdedel på begge sider, det er lov. Og hvis vi gjør det, så blir det her opphøyde en fjerdedel der, og nå må vi ta hele venstre siden opphøyde en fjerdedel. Ja, hvorfor var en fjerdedel så bra? Da forsvinner eksponenten, for da blir det fire der, og så fire i kjeller, og de kansellerer, og vi står igjen bare med en ener. Men enere er vi ikke så nøye på, for vi har jo også det at x i første er bare x, og vi gidder ikke å skrive x i første. Altså, vi trenger ikke det, derfor kan vi bare ta bort den der, og da kan vi også ta bort parentesen. Det var mye mer elegant og enkelt det. Og nå bare flytter vi eneren over, ikke sant? Nå bare flytter vi denne karen her, over på andre siden. Får vi det samme svaret? Det gjør vi. Vi får det samme svaret. For du ser her, her er jo brøkken opphøyd en fjerdedel minus 1. Brøkken opphøyd en fjerdedel minus 1, og vi flytter den på andre siden. Da får vi R er lik K4, K0, en fjerdedel minus 1, sett inn og får 11,9. Den metoden var elegant. Det er maks to linjer. Ferdig. Den her er også bra. Litt mer mellomregning, men fullt lovlig denne også. Så hvilken skal vi bruke? Smak og behag. Jeg synes denne var litt mer elegant og litt mindre regning, men denne er fullverdig, og den gjør jobbet. Ja, jeg har skrevet feil tall, ja. Jeg har skrevet feil tall. Takk skal du ha. Skal vi se. Der skal det være 0,057, selvfølgelig. Takk skal du ha. Renta er 5,7%. Elegant. Så har jeg lyst til å gjøre en liten ting til. Hvis vi går på neste side i kompendiet, så dreier det seg om den deriverte av ln. Så hvis vi går helt øverst på side 231, så ser vi altså en deriverte av ln.
Og det kan vi se litt på. Øverst på side 231. Den derivert av Erland. Og da vil jeg egentlig spørre et spørsmål som jeg har spurt om før. Når vi skal finne en derivert av en funksjon, så må vi egentlig gå tilbake til jordas opprinnelse. 4, 5, deriverte av ln x, side 231. Og da spør jeg det samme spørsmålet som vi spurte om når vi utledet regnereglene i derivasjon. Hva er det som er bakgrunnen for, hvis vi for eksempel har denne funksjonen her? La meg skrive det her. F av x er lik ax i nt, og hovedregelen her når vi deriverer er lik a ganger n x i n minus 1. Det var liksom hovedregelen vi har i derivasjon. Og så spurte jeg spørsmålet, hvor stammer den her fra? Hva er opphavet? For vi setter jo bare at den her, og så setter jeg en pil, sånn som dette her. Men hva er det som skjer bak pila? Hva er det som skjer bak scenen her nå? Hvordan kommer vi derifra dit i prinsipp? Hvor starter vi hen? Hva er det som er bakgrunnen derifra til dit? Jeg tror det er riktig, men jeg hørte ikke. Ja, i deriverte. Det er helt riktig det. Men hvordan deriverer vi? Hvor starter vi her da? Vi kan ikke bruke regelen som vi skal bevise. Men det er helt riktig at vi, den deriverte, det er helt rett. Men hvor starter vi her? Det er helt riktig. Og da, jeg tror ikke noen hørte det hun sa, i hvert fall ikke på bakerste benk, så jeg gjentar det. Definisjon, og hvis dere slår opp og sier det, så sier dere gjerne en def her, om dere vil. Det kan være lurt. Så ta og skriv en def her på side 231. Ligning 150. Skriv her gjerne en def. Og kan gjerne skrive def her i tillegg, på overgangen der. Ligning 150. For dette er definisjonen på en deriverte. Og hvis vi starter med definisjonen, altså hva det vi mener med navnet, skal det si definisjonen av et uttrykk, da starter vi på jordas opprinnelse. Så hvis vi starter der og utfører den grenseverdien, så vil vi etter noen få linjers regning, og sette inn for f av x her, så kommer vi hit. Men vi går ikke tilbake til jordas opprinnelse hver gang. Det uttrykket her, det gjør vi, utleder vi en 2-3 ganger, så vi har sett det at vi vet at det kommer fra definisjonen, og så bruker vi det her resten av livet. Men vi er nødt til å vite hvor det stammer fra. Og det stammer fra definisjonen, som er den der. Og da husker vi den trekanten og så videre vi så på i kapittel 1. For å se på stigninga. Og så er det at, ja, hvis de ikke setter inn f av x-en, hvis de heller setter inn den karen her, hvis jeg setter nå f av x er lik ln til x. Og så tar jeg denne karen her, ln, og setter inn her i stedet for f-en. Så setter jeg det inn her. Inn i definisjonen, og så gjør jeg 4-5 linjer med regning. Og da må vi gjøre en såkalt Taylor-ekspansjon av denne der. Og ta den grensa verdien av delta x kommer mot 0. Og det er så teknisk at det er ikke så interessant for oss. Jeg tror ikke dere har hørt om Taylor-ekspansjoner og sånne ting, så det er ikke så veldig interessant her. Men etter 2 linjer regning, og det er faktisk omtrent like kort som dette her, altså. Etter 2 linjer regning, så får man en deriverte av f av x, som er altså f derivert av x, derivert av en ln, er samme som 1 over x.
Med andre ord, hvis vi har et eller uttrykk, så vet vi at den deriverte er samme som 1 over x. Og så hvis noen konfronterer dere med å si, ja, hvordan vet du at det er 1 over x? Da kan dere forsvare med å si, jo, hvis du setter inn det her inn i definisjonen, og gjør 2-3 linjer med regning, så får du dette. Og helt avslutningsvis, hvilken side i formelsamlingen står det her på? Gi meg et sidetall. Vi er nødt til å begynne å bli kjent med formelsamlingen. Gi meg et sidetall på formelsamlingen. Nå har jeg fått 3-4 forskjellige forslag, men 40 hørte jeg. Stemmer det? Ok, da slår jeg opp på side 40. 74 er noen som vil det. Ikke på side 40 i hvert fall. 44, ja. 44. Der er vi, ja. Nederst på side 44. Der er en deriverte. Ok, da tar vi oss en pause.